Danvik skolekorps et skolekorps for bydelen Danvik på Strømsø. Og vi har ca. 40 musikanter i alt fra aspirantkorps til hovedkorps. Så fra 8-9 år og opp til 19. Støtten vi har fått fra Glitter Energi har vi valgt å bruke på en xylofon, sånn at vi har mer variasjon i trommerekka vår. Xylofon et melodisk slagverk som man kan spille noter, det forskjellige noter, og lese noter. Det litt annerledes for trommene, de pleier å spille, liksom lese forskjellige noter. De pleier bare å ha rytme, så det egentlig litt bra da. De blir litt utfordret på å lese noter og ikke bare rytme. Det bra. Skolekorpsene helt avhengig av å få støtte til å kjøpe instrumenter. Det dyre investeringer, så vi kjempeglade for at Glitter Energi og andre gir oss støtte sånn at vi kan kjøpe gode instrumenter til musikantene våre.